climate crisis represents a fundamental challenge for the world society. The clock is ticking, and we are already late. If we're going to meet the goal of the Paris Agreement, cutting emissions won't be enough on its own. We need to start implementing what we call climate-positive solutions, where we actively remove greenhouse gases from the atmosphere. That's why we've established the SINTEF Global Climate Fund to invest in the most promising climate-positive research projects. With this fund, we can delve deeper into seaweed's extreme carbon capture efficiency. We can explore the possibility of removing not just CO2, but also other even more potent greenhouse gases, and look at energy-efficient ways to remove CO2 directly from the oceans. These projects are critical for the common good, but without substantial support for research and innovation, we risk falling seriously short. We have a responsibility to safeguard the planet for future generations. Our atmosphere is taken for granted, and we continue to emit and stock greenhouse gases in the atmosphere and in the oceans. Now is the time to take it back out again. We are experiencing a tragedy of the commons, and we need to take the first steps towards responsibility. Because if not now, then when? It's time to take action and start contributing for the climate and for our future. Velkommen til dere her i salen, men også forhåpentligvis til de tusenvis som følger oss på nettet, for her skal vi snakke om viktige ting. Utfordringen vår at skal vi nå klimamålene, så må vi fjerne store mengder klimagasser fra atmosfæren og havet. Mitt navn Alexandra Bekkjør. Jeg konsernsjef i SINTEF. Og dette arrangementet har vi valgt å kalle Netto null ikke nok, klimatiltak for å klare 1,5-graders målet. FNs klimapanels siste rapport soleklar. Vi må fjerne klimagasser, det vil si historiske utslipp, som allerede sluppet ut. Vi snakker om mange millioner tonn CO2 som må bort hvert år før 2030. Jo flere, jo bedre. Og la meg skyte inn med en gang med fet skrift. Vel å merke i tillegg til å kutte alle utslippene. Og det begynner å haste. Jo lenger vi venter, jo mer fjerning trenger vi. Og dette krever samarbeid for å nå målene, og derfor har vi invitert et næringslivspanel og et ungdomspolitikerpanel, for det jo de som skal liksom få oss på rett kurs. Litt om bakgrunnen. I sommer lanserte Biden-administrasjonen Climate Negative Shot, hvor kongressen setter av 3,5 milliard dollar til forskning og innovasjon på teknologier til fjerning av klimagasser. Det den amerikanske måten. Store beløp til infrastruktur og FoU, og på amerikansk vis sto business opportunities og nært samarbeid mellom industri- og forskningsmiljøene i fokus. Her har vi nok noe å lære av våre venner over there. Og i forrige uke ble den såkalte Inflation Reduction Act godkjent i kongressen. Til tross for navnet så det altså en solid satsing på lavutslippsteknologier og karbonfjerning, men en økning i satsing på CCS på om lag 13 ganger det som lå i tidligere tildelte policies, så her skjer det noe. Noe av dette omhandler også klimagassfjerning, eller CDR som det heter på fagspråket, teknologier som fjerner klimagasser. Her hjemme har vi allerede kommet langt på noen viktige teknologiske løsninger, sånn som karbonfangst og lagring, når det biogene råstoff eller biogene brensler som går inn, sånn som man får til på Klemetsrud etter hvert. Og så har vi lest om fangst av CO2 fra luften, såkalt Direct Air Capture, eller DAC, som blant annet Climeworks på Island driver med. DAC spennende, foreløpig dyrt, og har en del uløste utfordringer for å bli veldig stort, men det utrolig interessant. Men det kun noen av de fremtidige CDR-løsningene som verden trenger. Og som satsingen på CCS har vist, så vil de nye teknologiene åpne for masse nye verdikjeder og forretningsmuligheter, og etter vårt syn også skape vekst og sysselsetting som samfunnet trenger. Forskningssamarbeidet Mission Innovation, hvor blant annet USA, EU og Norge med, har satt som mål å fjerne 100 millioner tonn CO2 fra 2030.
av. Og fra 2050 sier FNs klimapanel at vi må fjerne mellom 2 og 20 gigaton per år, avhengig av hvor fort vi kutter. Da. Og utfordringen at dette forskningsfeltet sterkt underfinansiert, til tross for disse svære greiene som helt nye fra USA. Så vi i Norge ser ikke noe av det. Det ingen dedikerte utlysninger knyttet til dette i Norge. Vi har masse kompetanse, mener vi. Men vi som et forskningsinstitutt som lever av oppdrag, muskelen til SINTEF kommer ikke til bruk for å mobilisere næringsliv og innrette forskningen mot dette store samfunnsproblemet, sånn som vårt forskningssystem finansiert. Og det har vi i SINTEF tatt konsekvensen av, og i fjor lanserte vi vårt eget globale klimafond under COP26 i Glasgow. Og som vi har vist før, da, så skal vi prøve å finne og utvikle de nye løsningene verden trenger, men våre ressurser rekker ikke så veldig langt, men det en viktig start. Så vi har gått inn med 21 millioner kroner i fondet over 3 år, og så har vi åpnet for eksterne bidragsytere. Dette ikke et kommersielt fond, det et fond som går til å løse samfunnsutfordringer, og vi kjempeglade og stolte over at Sparebank 1 SMN vår første eksterne giver som har bidratt til fondet. Tusen takk. Dette starten, og skal vi lykkes, så må vi skape en større forståelse for behovet for klimagassfjerning fra næringslivet, stiftelser, myndigheter og filantroper, og det dette samspillet vi ønsker å rette søkelys mot i dag. Og derfor begynner vi med å presentere et knippe av de virkelig interessante teknologiene som fondet har finansiert, eller finansierer. Og så har vi invitert toppledere fra næringslivet, og deretter ungdomspartiledere til å diskutere rammevilkår for å fremme slike løsninger, og hvilke virkemidler vi må få på plass. Og da gir jeg ordet til vår bærekraftdirektør, Nils Røkke, som vil presentere litt av det vi jobber med teknologisk i SINTEF. Vær så god, Nils. Tusen takk, Alexandra. Ja, det ære å være her i dag og presentere noen av de her løsningene som vi utvikler gjennom fondet. Og jeg tenkte jeg skulle starte egentlig med å se på at på en måte så jo ikke helt nye ideer det her. Altså, det mange som har tuklet med ideen om hvordan vi kan ta CO2 fra biosfæren på en eller annen måte, og da lagre det. Og det finnes jo, mange har hørt om DAC, direkte fangst fra luft. Ja, nå var ikke den der. Direkte fangst fra luft er der. Sånn som Island og Climeworks. Det en utvikling som SINTEF har vært tett på over mange år gjennom EUs rammeprogram. Men det koster fremdeles da en plass mellom $500 til $800 per tonn å lagre, så det ganske langt over det som kvoteprisen per i dag. Men på annen side så det ganske mange ting, hvis du ser på hydrogen, CCS, sol, som var ganske håpløst når det gjelder utgangspunktet på kostnader, og som blir en forretningsmulighet. Og det klart at når vi skal fjerne så mye CO2 fra atmosfæren, så trenger vi også nye løsninger som går utenom det der, og utenom det som på CO2-fangst og CO2-lagring med biomasse, som på en måte de klassiske. Det var grunnen til at vi i SINTEF spurte våre beste forskere, det alle, om hvilke ideer har vi i forhold til det å komme opp med nye løsninger for CO2-fjerning. Og faktisk har vi hatt 10 forskjellige ideer som vi har utviklet. Jeg viser 4 her. Dette vel de 4 som vi jobber mest intens med nå, og noen litt mer hemmelighold rundt, så jeg har ikke med alle. Men la oss ta en for en. Poenget her jo også å ta karbon enten fra biomasse eller fra lufta på en eller annen måte, og lagre det. Og her ser vi da, hvis vi starter med trær da, eller det kan i og for seg være akvatisk biomasse også, så får vi jo brukbare, vi får ressurser som vi kan bruke her til bygningsmaterialer og så videre, men vi får også mye toppe og grene, avfall. Og hvis vi kjører det gjennom en pyrolyseprosess, som en oppvarmingsprosess uten tilførsel av luft, så får vi en pyrolysegass. Men hvis vi følger den pyrolysegassen fra pyrolyse, og så får du biokarbon fra den pyrolysen, og da kan du greve den inn og bruke den som jordforbedringsmiddel. Og da lagre det i jorda på en måte som naturen gjør det på en måte. Hvis vi følger pyrolysegassen, så hvis vi da forbrenner den samme rent oksygen, så får vi jo det som vi egentlig ikke vil ha. Så da får vi CO2. Men da får vi ren CO2 som da kan lagres, og det da bio-CO2 som tatt ut fra kretsløpet.
Og hvor skal vi da ta oksygenet fra? Jo, det tror vi at det kommer gjennom vidstrakt utbredt produksjon av hydrogen fra elektrolyse, som også produserer oksygen som et side, som en sideeffekt. Så det en av løsningene. En annen løsning, her blir det enda mer komplisert for å si det sånn. Her starter vi med biokarbon. Du kan lure på hvordan kan det bli klimapositivt. Jo, biokarbon til metallurgisk industri har ett problem, og det er at det er for bra. Altså det reagerer for godt i de prosessene her. Så hvis vi da kobler det sammen med metan, som biometan, så kan vi deaktivere det biokarbonet sånn at det passer til de metallurgiske prosessene. Og utifra den reaktoren så får vi også karbon, biokarbon, og vi får også biometan. Og hvis man da putter CO2-håndtering på den metallurgiske prosessen, ja, da fjerner du CO2 fra atmosfæren, og du får også hydrogen og biokarbon som du kan bruke til andre ting. Så det var løsning nummer to. Så er det en som er ganske sånn ta og føle på, som vi ser her. Her er vi ute i båt. Vi har satt opp et anlegg her for produksjon av tang og tare, og hvordan vi kan bruke det for å fange CO2 fra vann. Vi har også et annet prosjekt som går på direkte fangst av CO2 fra vann, men det er en litt annen sak. Men her bruker vi altså biomasse, altså tang og tare, makroalga, til å binde CO2. Og så ser vi på hvordan går det da med de delene som ramler av, og hvordan kan vi prosessere det her på en måte som gjør at det ikke slipper ut CO2 igjen. Det er jo ekstremt viktig. Det er det store spørsmålet. Hvordan tar vi den tang og taren, og hvordan klarer vi å sikre at karbonet ikke kommer ut igjen? Snakker vi om deponering på store dyp? Snakker vi om annen type prosessering? Ja, det er den type prosesser som vi jobber med nå. Men det er en praktiske at vi jobber med de her farmene som vi har utenfor Hitra i Trøndelag. Og det siste er kanskje det mest spennstige. Det her med å fjerne ekvivalent CO2-fjerning av potente klimagasser. Vi har CO2, vi har metan, vi har lystgass. Så her snakker vi om å konsentrere da metan og lystgass fra ppm-nivå til prosentnivå. Og så ha en katalytisk omdannelse av det her, som er inspirert av naturen. Altså, lystgass kan man splitte tilbake til nitrogen og oksygen, mens CO4 her må man bruke en annen prosess på for å fange CO2-en. Og så integrere det med direkte luftfangst av CO2. Så da fjerner vi både CO2, lystgass og metan. Så kan vi lure på hvorfor ønsker vi å gjøre det. Jo, det er fordi det er så mye mer potente drivhusgasser. Så kostnaden med å ta bort fra ppm-nivå til prosentnivå er dyrere, men på andre siden så er det 300 ganger mer potent, så du kan ha en mye større kostnad knyttet til fangsten, og har et enormt stort potensial totalt sett. Så med det så gir jeg ordet til Ida Kreutzer. Det var presentasjonen av de fire løsningene våre. Tusen takk skal du ha, Nils. Altså, det er jo få som kan mer om dette enn Sintef, og få i Sintef som kan mer om dette enn deg. Så det var veldig fint å høre. God innledning. Alexandra sa innledningsvis at dette er et viktig område, og det skjer for lite, og samarbeid er nøkkelen. Vi har satt sammen et panel der hvor det samarbeidet er representert. Og jeg tror ikke jeg skal si noe mer innledningsvis enn bare å ønske dere hjertelig velkommen. Så da Stig Skjølseth, tidligere Klimadepartementet, nå fagsjef i Zero. Jan-Erik Saugestad, sjef for Storebrand Kapitalforvaltning. Alexandra, deg har vi møtt før, konsernsjef i Sintef. Og sist, men ikke minst, så har vi rett og slett Jan Eilert Nilsen, som er bærekraftsjef i Sparebank 1 Midt-Norge. Kan dere ikke ønske dem velkommen? Altså,
Altså det dere ser her, her ser dere at vi har representert, altså hvis vi tenker oss at Jan Eilert som bærekraftsansvarlig i Sparebank 1 Midt-Norge, som er en stor bank som spiller på lag med næringslivet regionalt, så er det både bankbiten, bærekraftsbiten og bedriftsbiten som er representert. Jan Erik, du forvalter, du er ansvarlig for å forvalte over 1000 milliarder norske kroner, og dere er flere ganger kåret til verdens mest bærekraftige forvalter. Så dere ligger langt fremme, og dette er et tema som er interessant, og dine perspektiver er viktige. Stig, du kan hjelpe oss litt med å sette dette inn i konteksten. Hvor viktig er det egentlig? Og Alexandra, Sintef har en lang tradisjon med å rekke ut hånden til næringslivet, jobbe med offentlig sektor, være brobygger og få til disse samarbeidene og samspillene. Det som er målet vårt nå er å prøve å, i løpet av 20 litt hektiske minutter, prøve å forstå hvor langt har vi egentlig kommet i Norge. Hva er potensialet, og hva skal til for å utløse det? Og jeg starter med deg, Stig. Kan ikke du si litt om hvor viktig er dette egentlig i forhold til det å løse klimautfordringen, nå klimamålene, slik som vi nå har satt i? Ja, jeg tror Alexandra var inne på det i innledningen allerede. Vi trenger å fange og lagre millioner med tonn før 2030, og vi trenger å fange og lage milliarder med tonn mellom 2030 og 2050. Vi snakker egentlig om litt forskjellige ting her i dag. Altså, det ene er jo karbonfangst og lagring fra eksisterende utslippskilder. Ikke sant? Dette er en viktig klimaløsning i industrien. Det er mange industrier som ikke vil komme til null uten karbonfangst og lagring. Det gjelder sement, det gjelder avfall, det gjelder egentlig ganske mange industrisektorer, og sikkert en liten del av energisektoren også. Så du må ha karbonfangst for å løse eksisterende utslipp. Men så trenger vi alle klimascenarioer. Så trenger vi fjerning av karbon fra atmosfæren. Og 1,5-gradersmålet, der kommer vi til å gå over det utslippsbudsjettet en eller annen gang mellom 2030 og 2035, mest sannsynlig. Selv i 2-graderscenariet, så er det i de aller fleste liksom utslippsbaner som er i tråd med det, så trenger du å fjerne milliarder med tonn fra atmosfæren. Og det gjør du med naturbaserte løsninger, altså å få tilbake skog og andre ting som binder CO2, der vi avskoger eller bruker naturbaserte løsninger. Og vi trenger også teknologiske løsninger. Det siste er fortsatt det vanskeligste, det dyreste, og der vi har lengst å gå før vi har en forretningsmodell som funker. Jan Erik, dere var tidlig ute med klima og bærekraft. Du har også vært med å ta internasjonale initiativ på avskoging, regnskog. Og dere var sentrale i COP26 med dette store initiativet, hvor de fleste av verdens store investorer nå går inn for net zero. To problemstillinger. Det ene er Sintef sier at net zero er ikke nok. Og det tror jeg vi kan være enige i. Det er Stig nettopp. Det er det som gjør det at det blir nett. Ja, ikke sant? Vi må aktivt fange CO2 fra atmosfæren, som Stig nettopp har sagt. Og det andre det er impact i forhold til det å bare se bra ut. Ikke sant? Altså, nå er det veldig mye regulering som kommer på ditt område, på investeringsområdet. Dere skal rapportere på tiltak og aktiviteter. Noen er litt redd for at dette blir et regime hvor man er mer opptatt av å gjøre det som man må i henhold til lover og regler, og at impact blir litt mindre viktig. Begge de tingene er viktige perspektiver. Kan ikke du si litt, hvor langt har vi kommet? Hvordan tenker dere rundt dette? Er dette på agendaen, og hva er din vurdering av vår situasjon i Norge? Ja, jeg skal forsøke å fatte meg i korthet, Idar, men bare for å slå fast det er helt åpenbart at det er umulig å fjerne all klimagassutslipp. Det betyr vi må ha fangst er en del av løsningen. Og så har jo vi vært en kritisk røst også i den sammenheng at vi kan ikke basere oss på at vi skal ha scenarier hvor alt skal løses om 10-20 år gjennom spennende ny teknologi. Teknologi vil være en del av løsningen, men vi vil også ha en plan for å redusere utslippene. Og derfor så har jo vi, når vi setter våre ambisjoner, både sagt vi skal redusere vårt klimagassutslipp, CO2-utslipp, med 32% innen 2025.
Og vi utfordrer alle selskaper vi investert i til å gjøre det samme, og våre investorkolleger for øvrig. Men vi sier også at vi skal investere 15% av de 1000 milliardene i teknologier og løsninger, enten det bærekraftige bygg, infrastruktur eller som sagt selskaper som har spennende produkter og teknologier. Og der ligger jo også karbonfangst som en del av det. Og som du sier, vi har også engasjert oss i naturbaserte løsninger. Jeg hadde en paneldebatt tidligere i dag. Vi kan komme 18% av behovet for klimagassutslipp kan løses gjennom å slutte å avskoge innen 2030. Så, men tilbake til investeringer. 15% som sagt. Vi går direkte inn i prosjekter. Vi var med nå og hjelpe til at karbonfangst på Klemetsrud ble noe av. Og det var et samarbeid også med Oslo kommune og andre investorer. Og vi har en stor aksjeportefølje, men vi har også en private equity-portefølje på 45 milliarder. Og vi har et impact-fond, for å kommentere på det, på 1,5 milliard, som ser etter investeringsmuligheter. I hovedsak så vil nok forskning og utvikling for oss komme gjennom den forskning og utviklingen selskapene vi investerer i gjør. Kan ikke du bare si to ord til om Impact-fondet, innretningen på det? Ja, det er jo et fond som da går inn og ser hvordan kan nye teknologier og for den del nye produkter brukes i forhold til å nå flere av bærekraftsmålene. Og så må det sies at det er ikke et fond som utelukkende fokuserer på Norge, for vi vet at den største utfordringen, klimautfordringen og for den del naturutfordringen, ligger jo i at utviklende land skal kunne heve sin levestandard uten at vi taper klimakampen. Men her ser vi også en kjempemulighet for norsk forskning og norsk industri. Hvor langt føler du at vi har kommet når det gjelder å etablere kommersielle løsninger på fjerning av klimagasser? Er det nå et modent investeringsområde, eller er vi helt i en tidlig fase? Jeg hadde en dialog tidligere i dag hvor noen brukte ordet etikk. Klima handler ikke lenger om etikk, det handler om forretning. Men for at markedet skal fungere, så må vi sette en pris på eksternaliteter. Og sånn sett så har vi ikke myndighetene kommet langt nok. Senest denne Carbon Border Tax pushet ytterligere frem i fremtiden av EU. Det er ikke det vi trenger. Vi trenger rammebetingelser som gjør at det er lønnsomt å bruke denne teknologien. Jan Eilert, du fikk en ganske stor oppgave. Du skal representere både bank, bærekraft og regionalt næringsliv, men det takler du fint. Disse store globale utfordringene, de må finne sine lokale løsninger. Dere spiller en helt avgjørende rolle tett på lag med lokalt næringsliv, og for så vidt tett på lag med SINTEF, og er første investor i dette fondet. Kan ikke du si litt om hvordan dere tenker på den rollen dere spiller i å være med å ta denne form for løsninger fra kunnskap gjennom utvikling av teknologi, løsninger, og faktisk se da det som flyter ute, utenfor Trondheimsfjorden nå som er testanlegg og kommersialisering. Kan ikke du si litt om det? Ja, jeg skal prøve på det, men først vil jeg bare helt kort si hvorfor vi har valgt å gå inn i Klimafondet, hvis vi har tid til det. Absolutt. Og det er egentlig tre hovedargumenter for det, og det første argumentet, det handler jo om samfunnsrollen, altså som en samfunnseid bank, så føler vi et ansvar for å bidra til å løse vår tids største utfordring. Det andre argumentet, det ligger jo på det rent forretningsmessige. Vi sier ikke hvis klimafondet lykkes, men vi sier når klimafondet lykkes med å ta frem ny teknologi, så er det positivt for næringsutvikling, arbeidsplasser og robuste lokalsamfunn. Og det tredje og siste viktige argumentet, det handler litt om strategien vår. Vi ønsker å være en pådriver, vi skal være en veiviser. Vi bruker klimafondet, vi betaler klimaregninger fra vår virksomhet via klimafondet, og det gir oss også, kan du si, mandat til å utfordre resten av næringslivet til å ta ansvar for si klimaregning. Ellers så ser jo vi og definerer vi vår rolle veldig tydelig som en viktig påvirker.
Vi er veldig opptatt av at vi må ha en riktig virkelighetsforståelse, og det måler vi da vi målte 3 år på rad. Og vi sier at kriseforståelsen blant små og mellomstore bedrifter som er vårt segment, og en del kommuner i Midt-Norge, ser ut til å være, altså, klimakrisen er større enn kriseforståelsen, sånn som vi ser det. Og det forklarer vi med at 7 av 10 bedrifter oppgir at de ser ikke på bærekraft og klima som en risiko. 12 av 100 mellomstore bedrifter i Midt-Norge har et klimaregnskap, altså man vet egentlig ikke hvor man står. Og vi ser også at knapt 1 av 3 bedrifter i vår region forventer en positiv effekt på lønnsomheten de neste 5 årene. Så det er en kjempeviktig rolle med folkeopplysning og partnerskap og det å på en måte heie på hverandre i det skiftet vi står i da. Hvis du skal ta og gi oss en temperaturmåler, du sier at kriseforståelsen er ikke så høy, men den kommersielle forståelsen i forhold til de mulighetene som ligger i å være med på det skiftet. Altså Stig og jeg, vi jobbet sammen om grønn konkurransekraftsprosjektet, hvor vi både skulle se på en effektiv transformasjon av Norge til et lavutslipp- og nullutslippssamfunn, men vi skulle også forsøke å identifisere de kommersielle mulighetene som ligger i dette. Er vi bevisste nok på at dersom vi utvikler løsninger som fungerer hos oss lokalt, så kan vi finne nasjonale og internasjonale markeder for det? Altså, det vi ser altså, er at det kan se ut som at det er et etterspørselsproblem som på en måte påvirker omstillingstempoet. Altså når bedriftene ikke opplever stor etterspørsel etter produkter og tjenester som har en, kan du si, klimavennlig grønn profil, så blir det jo heller ikke innovasjon. Så at hver enkelt av oss og offentlig sektor har en kjempeviktig jobb i å stille konstruktive krav, sånn at vi sammen lykkes i dette skiftet. Alexandra, det er lissepasning over til deg, ikke sant? Altså fordi du sitter med teknologi og teknologiutvikling. Du jobber med bank, finans og næringsliv, og du har nytter stor respekt inn i det offentlige. Kan ikke du si litt om de mekanismene, og hva vi nå virkelig må lykkes med for å få akselerert denne utviklingen? Jeg kan prøve, men jeg har lyst til å starte. For 4-5 år siden så hadde vi strategisamling, og Nils sa liksom dette med å ta ut klimagasser fra atmosfæren. Det kommer til å bli supersvært, og det finnes ingen virkemidler i hele verden. Hvordan skal vi jobbe med det? Så vi har liksom modnet den problemstillingen ganske lenge. Da vi etablerte eller bevilget penger til klimafondet, var det null oppmerksomhet i EU. Det var liksom ikke synlig som tema. Og så kom vi til Glasgow og skulle lansere vårt fond, og så bare wow, kom hele verden og sa at dette er superviktig. Det er kjempeinteressant hvordan det har utviklet seg. Og så er det jo sånn at Storbrann, mange er interessert i å investere i Climeworks, for eksempel. Men de teknologiene Nils snakket om, de er ikke investerbare, for det er ikke noe demo, det er, liksom, det er forskning som skal til. Sånn at da vi var i Glasgow, så valgte jeg å bruke ganske mye tid på å fortelle om SINTEFs historie med langsiktig forskningsløp, som har blitt svære businessområder. Det gjelder utskifting av sånne hydrofluorkarboner i kjølemedier, som er blitt liksom hverdagsteknologi i matvareindustrien. Det var bare forskning på NTNU og SINTEF i sin tid. Ditto på flytende havvind, vi snakker om det som en stor mulighet, men det er jo 20 års forskning som ligger bak. Men det har skapt et nytt marked, det er technology push. Sånn at da vi kom til Glasgow, så inviterte vi Valborg Lundgaard fra Aker Clean Carbon, som er et hot børsnotert selskap, men basert på langsiktig forskning fra SINTEF. Og NTNU og andre partnere. Sånn at det å ta disse forskningsideene frem til at det er investerbart, det er liksom den hurdlen vi snakker om og vi ønsker å få fart på. Og så ser vi nå plutselig at det begynner å bli interesse for dette her i næringslivet, men vi tenker at norske myndigheter må få opp oppmerksomheten. Og når det kommer så mye amerikanske penger på bordet, så skjer det noe. Og vi traff jo i Glasgow en fra noe som heter Capital for Climate, og han sa at det er skikkelig cottage-industri i USA å ta tak i dette. Microsoft skal jo gjøre opp for hele sitt historiske utslipp, og er ute og har gjort en global tender. Nå fikk de jo innmari lite, altså, men det er betalingsvilje hvis du har teknologi som er utviklet til å levere kommersielt, men der er vi ikke i dag. Og så tenker jeg, hvorfor skal Norge lykkes på dette?
Mange av løsningene ligger i havet. Det er ingen som er bedre på å jobbe med kommersiell utvikling og bærekraftig utnyttelse og utvikling i havet. Veldig mye handler om prosessindustri og elektrokjemisk industri. Der er vi fremragende. Så jeg tenker at her blir det et internasjonalt marked ganske fort, og her må vi kjenne vår besøkelsestid, og det har jeg tenkt å tyte ørene fulle av til alle statsråder jeg treffer fremover. Det høres ut som en god plan. Stig, vær så god. Litt høyere opp med mikrofonen. Du har spurt et par ganger her om kommersielle løsninger. Altså, er det her kommersielt? Altså, er det kommersielt? Og svaret på det er selvfølgelig, er det ikke kommersielt enda. Og det er litt fordi at vi har jo ikke en politikk for det. Ikke sant? Så vi må jo, nå må norske politikere komme dit Nils var for 4 år siden. Ikke sant? Vi trenger, det her er en del av klimapolitikken som ikke er utviklet enda. Og alle er enige om at minst 90% handler om å kutte eksisterende utslipp. Det er det viktigste. Men vi må også tenke fremover, og vi må bidra til å få på plass en overordnet ramme for politikken for karbonfangst og lagring. Altså, vi har Northern Lights, første open source lagringssted i verden. Kjempebra, veldig viktig. Men vi har ikke definert hvordan karbonlagring skal inngå i Norges klimamål. Det har EU gjort, det har Sverige gjort. Vi har ingen virkemidler som fremmer det her. Og ser og jobber nå med en rapport der vi har gått gjennom mange forskjellige alternativ for virkemidler for, som kan bidra til å dra i gang det her og gjøre det til kommersielle løsninger i Norge. Det som finnes nå er det frivillige markedet for karbonkreditter. Det funker i liten skala, men det er det som er egentlig forretningsmodellen for å lage lønnsomhet rundt karbonfjerning i dag, sånn i stort. Og det er skalerbart. Men også til det Sandra spør, hvorfor skal Norge bidra her? Selvfølgelig fordi at vi er et land som har et stort historisk ansvar for at det er for mye karbon i atmosfæren allerede. Da har vi også et stort ansvar for å være med å utvikle de løsningene som vi vet vi vil være avhengig av i fremtiden. Og vi har et teknologifortrinn, og vi ligger langt fremme på bærekraftige investeringer. Så det er sånn trippel grunn. Altså bare sånn, til vår egen bevissthet, og kanskje som et lite oppspill til den diskusjonen som skal være med ungdomspolitikerne. Dette er jo et område som åpenbart er lønnsomt. Altså hvis dere begynner å regne sånn marginalt på økonomisk vekst, markedsavkastning med og uten en vellykket implementering av karbonfangst, så er det ekstremt lønnsomt for oss som samfunn å lykkes. Men mekanismen er ikke etablert for at den lønnsomheten konverteres over til etterspørsel på mikronivå fra bedrifter og forbrukere. Og det er derfor vi må ha en politikk for å konvertere det som er altså det som er riktig for fellesskapet over til å bli rasjonelt for den enkelte. Det er det vi snakker om, ikke sant? Men Jan-Erik, du ba også om ordet. Ja, nei, du refererer helt til USA, så jeg synes det er veldig kult de har denne do our best and remove the rest. Det er en tagline, jeg er flinke på det. Men jeg tenker at, som du er inne på, Norge, Norden, har en posisjon som ledende på bærekraftige investeringer. Vi har en samfunnsmodell som har vist seg robust. Vi har sterke teknologinivåer og et høyt utdanningsnivå. Vi har alle forutsetninger om vi vil. Og så tror jeg, siden det skal være politikere på scenen etterpå, så skal jeg gjenta det jeg sa både til Arbeiderpartiet og Høyre tidligere i dag. Myndighetene i Norge ligger etter andre myndigheter i andre land i Europa. Langt mer offensive satsinger, både i UK, Nederland, Danmark for eksempel, rundt vind. Og også rundt andre teknologier. Og myndighetene kan bidra på 3 måter. Stimulere gjennom økte krav til rapportering. Du var inne på greenwashing. De kan insentivere gjennom at det er lønnsomt. Eller de kan bidra til å fjerne, redusere risiko ved enkelte investeringer. Og ikke minst kan de bidra som en stor innkjøper. Det stilles alt for lave krav i dag på offentlig innkjøp. Og det kan stilles mye sterkere krav fra statens side som eier, og de statlige eide selskapene, eller hvor staten har en betydelig innflytelse, burde i større grad fremgå som ledende aktører, og ikke som i dag, hvor de gjør en god jobb, men ikke er ledende, vil jeg si.
Og de begrensningene vi hadde regelverksmessig, de fjernet. Det fullt mulig å få til innovative og grønne innkjøp. Så nå står det på evnen til å implementere. Kjempeviktig. Vi må gå inn for landing. Jan Eilert og Alexandra skal få ordet til slutt. Dere skal få lov, dere har begge bedt om ordet. Dere skal få lov å si det dere har lyst til. Men jeg vil også gjerne at dere helt til slutt gir oss litt mer innsikt i det samarbeidet dere nå har inngått. Dere først inn i fondet. Dette en modell som vi må lykkes med å skalere i Norge og utenfor Norge. Så hvis dere da helt til slutt bare sier litt om hvordan dere gjør det, og en oppfordring til hvordan vi skal ta det videre, så hadde det vært fint. Jan Eilert, og så helt til slutt Alexandra. Ja, jeg vil bare til slutt minne oss på at vi må huske på at vi ikke er politikere og akademikere alle sammen som vi er avhengige av for å få det her til å lykkes. Så vi må tenke på hvordan vi formidler og kommuniserer og mobiliserer folk og bedrifter på en måte som gjør det her gjennomførbart. Det kunne vi ha snakket mye om, men det å mobilisere folk og bedrifter, det må vi gjøre på en praktisk og konkret måte. Det var en ting. Det siste spørsmålet. SINTEF, Nils og flinke folkere på SINTEF har lært oss alt vi kan om karbonfjerning. Vi jobber veldig tett og godt egentlig i alle fasene av en bedriftslivsløp. Masse spennende ting som vi kan si mer om etter hvert. Så vi har et veldig tett og godt samarbeid, så det setter vi veldig stor pris på. Kjempebra. Alexandra, da får du ordet helt til slutt, og med en sterk oppfordring vil jeg regne med. Ja, for det første har jeg lyst til å si at det kjempeflott at dere stiller opp. Tusen takk. Og du er jo til og med i styret for fondet vårt, så jeg takker deg for det, Idar. Politikerne må tenke på at det mange ting som må på plass. De tingene du nevnte kjempeviktige. Men det litt spesielt her, for dette historiske utslipp. Ikke sant? Det ting som bare i lufta, som ingen eier per nå. Sånn at det ganske vanskelig å finne de gode regulatoriske grepene som gir de riktige insentivene, som driver teknologi ned til ca. 100 euro per tonn, som IEA sier at dette vil koste. Så det kanskje et lite forskningstema i seg selv. Men blant annet det å gjøre at CO2-avgifter og kvotepriser treffer denne spesielle problemstillingen, det liksom litt sånn litt kruks. Når det gjelder fondet vårt, så sa vi at dette viktig. SINTEF har ikke uendelige ressurser til egenfinansiering, men vi fant på noe. Jeg lurer på om det lurt, jeg håper det. Vi bare sa at forskerne våre må reise på internasjonale konferanser. Vi kjøper sånne der klimakvoter gjennom SAS-billetten vår. Vi burde gjøre noe mer. Da synes vi 1000 kroner per tonn var et bra tall. Kanskje vi synes det litt lavt nå, egentlig. Men liksom, så hver gang en SINTEF-er reiser, så blar vi opp 1000 kroner og putter inn i denne sparegrisen for å ta frem teknologier, slik at du har noe å investere i rundt neste hjørne. Så utfordret vi sparebanken, og dere sa det samme. Og særlig for de bedriftene som ikke har store egne utslipp for å kutte ut over disse reisekostnadene, så kan vi ikke love at dette her gir karbonkreditter. Altså, dette ikke noe du kan legge frem i din årsrapport og si at vi er nullutslipp. Men du har bidratt til noe som kjempeviktig. Og derfor ser vi at dette en slags filantropisk innsats, men en investering i noe med veldig høy samfunnsøkonomisk avkastning, og som kanskje bringer frem teknologier som investerbare for offensive teknologiorienterte investorer. Så dette her liksom vinn, vinn, vinn. Så vi oppfordrer alle andre til å være med og putte penger inn i den kassa. Og så er det ikke fondet som skal bli stort, det teknologiene som skal få fart. Så at hvis vi gjennom det får forskningsrådet til å utlyse, får bedrifter til å finansiere altså egne prosjekter, så jo det nesten bedre, men something needs to happen. Og dette et, mener vi, innovativt tiltak da. Strålende. Da har vi blitt minnet på at fjerning av klimagasser fra atmosfæren en avgjørende del av løsningen. Det sterkt lønnsomt for samfunnet å lykkes med dette, og vi må få på plass de mekanismene som gjør at det faktisk skjer. Det krever et bredt samarbeid, og nå har vi fått høre næringsliv, finans, sivilsamfunn, forskning og akademia sammen si at dette skal vi løfte. Det et godt utgangspunkt for politikerdebatten etterpå, og dette kommer vi til å høre mer om. Tusen, tusen takk skal dere ha. Takk for et flott initiativ, Alexandra, og takk for en god debatt. Tusen takk, Idar, og tusen takk til næringslivspanelet. Det var en stimulerende og interessant sesjon. Nå skal vi gå over til de som skal bringe oss inn i fremtiden.
Mitt navn Pål Frisvold. Jeg jobber som EU-rådgiver for Sintef, men har den siste tiden brukt mer og mer av min tid på investorrelasjoner for dette klimafondet. Og det en glede å invitere opp til panelet følgende fem politikere fra ungdomspartiene. Ingrid Storebø, som sentralstyremedlem av Unge Høyre. Ane Breivik, leder av Unge Venstre. Gaute Skjervø, nestleder i AUF. Kan ikke dere bare komme opp, og så stiller dere opp og tar en mikrofon. Simen Velle, leder i Fremskrittspartiets Ungdom. Og sist, men ikke minst, Alberte Bekkhus, leder av Rød Ungdom. Og dere, dette da til disse, men dette streames. Så Jakob der borte på teknikeren, han har gitt meg en streng beskjed om at dere må legge mikrofonen her på haka og snakke, for da hører alle. Bra. Ja. Dere, dere klare? Så bra. Jeg tenkte jeg skulle ta fatt i det som Alexandra sa kanskje litt i begynnelsen, at for å spille opp til dere, her ligger vi faktisk litt etter. USA med sin tradisjonelle big spending har gått på banen nå i sommer. EU med sin tradisjonelle regulative tilnærming har kommet med begynne på det regulative arbeidet. Men vi, hva skal vi gjøre, dere? Skal vi begynne med Alberte på venstre siden? Ja, hvor skal vi begynne? Jeg nærme nok? Ja, oi, der var det lyd. Fantastisk. Ja, Norge etter. Det litt flaut. Resten av verden foran oss, og det virker dessverre til å være en tradisjon som har vært ganske lenge. For selv om Norge ligger foran på negativ utslippsteknologi, på karbonfangst og lagring, her har vi liksom fagmiljøer, vi har kompetanse, så har vi ikke reguleringene, vi har ikke regelverkene, vi har ikke insentivene. Og jeg var så heldig, og i fjor tror jeg det var på CRO-akademiet, være med en gruppe hvor vi jobbet spesifikt med negativ utslipp, med negativ utslippsteknologier, og det vi hovedsakelig etterspørte tydelig der, var hvor strategien? Hvor politikken? Fordi den mangler den her av Norge vært bakpå. Først har vi ventet på EU, og når EU mer på banen, så følger ikke vi etter. Vi har naboland som har vært ordentlig på, Finland for eksempel, som har, altså de har vet dere, registrert sine negative utslipp, hvertfall på de biogene utslippene. Og det har ikke vi gjort, selv om vi kunne ha gjort det. Vi bakpå, og det åpenbart at det trengs et par ting. Den første ting jeg tenker at jeg tror politikere, og da snakker jeg både om meg selv og også alle, må slutte å på en måte ha karbonfangst og lagring, eller negativ utslipp, som kun en del av oppramsingen. For det blir som vi skal jobbe med det, negativ utslipp, det. Det må være en egen ting, en egen strategi, fordi at vi må kutte utslipp, og vi må ta utslipp ut av atmosfæren. Så man må liksom se på det som egen ting, ha mer kunnskap på det, og så mener jeg også at vi må tørre å utforme de regelverkene, og da kan vi se til inspirasjon til andre land, og så må vi bare tørre å være offensiv, fordi alternativet at vi ikke løser klimakrisa. Og det et veldig dårlig alternativ, vil jeg tørre påstå. Så om det å ha krav for negativ utslipp i alt fra anbudsprosesser til mer avgifter, skatteletter, whatever, jeg tror vi må se på alle mulige tiltak, slik at man kan stimulere det. Altså med at det offentlige nødt til å ta en stor rolle på om det risikoavlastning, på investeringer, på egne investeringer. Jeg ser at nye regjeringer har på en måte ambisjoner som gode, og jeg håper at de ambisjonene blir mer enn bare en setning i Hurdalsplattformen, men faktisk blir en realitet, fordi det trengs, og vi har mye å hente på det. Takk. Takk skal du ha, Alberte. Jeg fortsetter den rekka og ser jo at Simen, du står og nikker hele tiden, du. Så er det enighet mellom Rød Ungdom og Fremskrittspartiet og Ungdom i denne visjonen? Jeg tror at det en ting ungdomspartiene i stor grad faktisk enige om, så det klimapolitikk. Og det betyr ikke at jeg helt enig med Alberte, ta det helt med ro. men jeg tror at den felles forståelsen vi unge har for at dette faktisk jævla viktig, det tror jeg på en måte samler ungdomspartiene i mye større grad enn moderpartiene. Og nå ikke jeg en tilhenger av at staten skal ta en veldig aktiv rolle i næringspolitikken, men jeg mener likevel at vi som politikere har et stort ansvar og store muligheter for å gjøre det enklere for både de som utvikler teknologien og de som skal implementere den i næringslivet. Så det å for eksempel ha skatte- og momsfritak for bedrifter som villige til å ta risikofylte investeringer, det å gi best mulig rammevilkår, det å utvikle infrastrukturen i Norge, det å avbyråkratisere for de bedriftene som tar disse risikoene, det mener jeg utrolig viktig. Det betyr ikke at jeg støtter at vi skal på en måte
kaste statlige penger etter hvilket som helst formål, selv om formålet for all del kan være veldig godt. Jeg tror at politikernes rolle i større grad bør være å legge til rette for at næringslivet og på en måte akademia kan utvikle og implementere løsninger gjennom rett og slett verdens beste rammevilkår. Legge til rette, legge til. Du snakker allerede som, som gammel politiker, du. Så legge til rette, hva tenker du på? Jeg må spille ballen tilbake til deg. Ja, nei, altså jeg har jo... Er det reguleringer? Er det du nevnte skatteinitiativer? Ja, jeg mener... Hvordan skal vi få Norge på banen? Ja, jeg mener for det første at skatte- og momsfritak for bedrifter som villige til å ta risikofylte investeringer er et godt sted å starte. Og så ble det nevnt i panelet her i stad at det en voldsom byråkratisk prosess også for disse bedriftene som villige til å ta disse risikoene, som jeg mener at disse bedriftene ikke burde trenge å ta. Når det sagt, så synes jeg også at utviklingen av norsk infrastruktur utrolig viktig. Disse bedriftene skal flytte tingene sine. Altså man trenger en infrastruktur som ingen bedrifter har råd til å investere på egenhånd, og der mener jeg at staten bør ta en aktiv rolle. Og det som ble nevnt angående statlige innkjøp, det ganske mange hundre milliarder kroner som går til statlige innkjøp i en eller annen form, og der mener jeg også at vi bør kunne ta en mer aktiv rolle. Men når det sagt, så støtter ikke jeg en aktiv næringspolitikk på samme måte som Rødt gjør. Da går vi til Unge Høyre. Og Ingrid, dere har sittet i regjering i 8 år, og dere har stått for Langskip, og dere har gjort veldig mye. Det jo artig å observere når Høyre kommer i opposisjonen, så blir det plutselig litt mer ambisiøse på vind og på klima og så videre. Men hvordan ser du på denne fremtiden? Ja, det rart hvordan det med Høyre innimellom. Men heldigvis jeg fra Unge Høyre, og vi jo ganske flinke til å pushe Høyre, så man ser jo at kanskje det har hjulpet litt. Men vi har jo suttet i regjering i 8 år, og man kan jo si det har gått for tregt. Og det har det kanskje på mange måter, men likevel så jeg ganske stolt av det Høyre faktisk satt i gang. Og det handler ikke bare om Langskip, men også investeringer som vi gjorde. Samtidig som vi også opprettet en del for det første historisk klimaplan, men vi har også satt i gang prosjekter med Nysnø, for eksempel, som investerer i teknologi og industri og private selskap. Og det er jo det som ofte er løsningen her, er jo at man har selskaper som ønsker å ta initiativ, og som hjelper regjeringen i samarbeid med private selskaper, og blant annet EU også, får fart på disse tingene. Og det er jo slik vi har kommet hit der vi i dag, og så skal vi komme mye lengre. Men det er jo der man må da gi ballen over til dagens regjering. Ja, det var en lissepasning til Gaute. Ja, dere sitter i regjering. Vi hørte de store utfordringene. Vi ser litt etter litt så kommer regjeringen på banen. Hvordan ser AUF på disse utfordringene? Hvilke rammevilkår og mekanismer vil dere gå inn for å få til dette? Ingen ord i norske språket er så fint som rammevilkår, så det snakker vi gjerne om. Jeg tror at det som det jeg er enig med Simen i, er en ting han sa, og det er at vi er ganske enige om en ting, at vi er utålmodige, og så er vi veldig uenige om hvordan vi skal komme dit vi vil, men ja. Vi er enige at vi synes at ting går for tregt, så er det ikke noe behov for å forsvare alt som gjøres rett, men jeg har noen tanker om hva som bør gjøres enda bedre. Og jeg vil begynne med det som jeg synes vi skulle snakke enda mer om, kanskje også her i dag, nemlig hvem skal gjøre den jobben når vi skal bygge nye ting, vi skal være produsere, vi skal ha de fagfolkene vi trenger. Og hvis det en ting jeg får høre, samme hvor jeg en lander rundt og snakker om næringspolitikk, så er det at det mangler fagfolk. Og da vil jeg gjerne liksom, ja, tørre å utfordre eget parti på det også, når man da innførte en skattepakke for olje og gass som var meget lukrativ, så fikk det også noen konsekvenser at fagfolkene vi trenger for å ta oss inn i det grønne skiftet ikke er der. Og det haster ganske mye, så jeg har lyst til å begynne med egentlig det, fagarbeiderne. Hvor skal vi hente dem hen? Hvordan skal vi gjøre yrkesfaget mer relevant? Og da tror jeg at Tonje Brenna og Jan Christian Vestre har mye av løsningene. Det gjør det lettere å skifte mellom studiespes og yrkesfag, for eksempel i videregående. Men også at vi tør å satse mye hardere da, på å utdanne folk, hente folk utenfra, og også utdanne våre egne folk. Så jeg vil si en ting om rapportering, for det synes jeg også er et veldig fint ord. Og det at jeg er litt sånn bekymret nå over at vi lar veldig mye av klimapolitikken være opp til vår egen samvittighet. At sånn, ja, det er viktig etisk å ta vare på klimaet. Det er det også, men veldig få bedrifter lever på etikk og moral. Så vi må ha mye strengere krav til hvordan våre bedrifter skal rapportere på klimatiltak, på klimaregnskap. Og vi er nødt til å vite og ha følge med, ikke bare miljøgifter, men klimautslipp fra våre bedrifter. Det er helt avgjørende for å kunne vite hvor vi skal kutte i og også hente inn CO2 de neste årene. Takk skal du ha, Gaute, for at du trakk inn de andre temaene som du har helt rett i. Altså kompetanse, arbeidskraft og så videre, det blir viktig. Ane,
Breivik, leder av Unge Venstre. Dere ja. Satt også i regjering og stor del av æren for Langskip og de ambisjonene. Men nå, nå må vi gire opp. Hva foreslår du? Nå sitter vi jo i opposisjon, så det er jo veldig deilig. Da kan vi jo være enda mer ambisiøse. Tenkte jo litt på det da jeg hørte Høyre skryte av både Langskip, klimaplanen og Nysnø, i og med at det ble lansert av Venstre statsråder, men det er jo fint med det narrativet. Bare først, sånn, det som falt meg litt inn i denne debatten er jo at det er klart at vi ser svært ambisiøse prosjekter i Storbritannia og ellers i verden på akkurat CCS, men dette narrativet som særlig Rød Ungdom og FPU forfektet om at vi ligger kjempelangt bak, det kan vi ikke kjøpe. Det er slik at vi har en olje- og gassbransje som har drevet med karbonfangst i lang tid, og så er spørsmålet hvem skal ta kostnaden for lagring? Hvem er det som skal betale for det? Er det staten ved skattebetalerne? Er det selskapene selv? Skal vi innføre en obligasjon til å lagre karbon, for eksempel? Det synes jeg er et spennende spørsmål. Jeg tror jo ikke at det er nødvendig, i og med at med karbonprising så kan man jo egentlig gjøre det lønnsomt nok over tid, men så er det klart at staten må inn med satsningsmidler. Det betyr ikke at vi skal legge alle eggene i samme kurv, men slik vi har gjort med Langskip, så må det noe trøkk til for å få det til å gå. Altså, jeg tror det ble nevnt, enten så var det FPU eller Rød Ungdom, om at man skal se det som en egen ting. Det kan hende at jeg vrangtolker akkurat dette, men man skal jo ikke se det som en egen ting. Det kan jo ikke isoleres fra utslippene. Det er jo nettopp på grunn av våre øvrige utslipp, fordi vi skal til netto null i 2050, at karbonfangst og lagring er en del av det. Så ellers, ja, vi kan ikke løskoble det eller isolere det, og så vil jeg egentlig trekke frem det panelet sa tidligere i stad, at vi skal jo ikke drive med dette fordi det er moralsk riktig, det er sånn typisk sånn venstre retorikk tilbake på 80-tallet, vi skal drive med det fordi det er lønnsomt og fordi det er en nødvendig vei til 2050 for å nå klimamålene våre, fordi vi er en sektor som har toppkompetanse innenfor dette feltet, det må vi fortsette å høste av, akkurat nå har vi et fortrinn, det er ikke gitt at vi kommer til å beholde det i fremtiden. Takk skal du ha. Dere, tiden flyr. Dere vil alle ha ordet, og det er veldig bra. Det skal dere få. Men jeg vil gjerne at dere tar med følgende i deres nå siste sluttkommentar. Fordi det vi snakket om i sted, det er at karbonfangst og lagring, havvind, flytende havvind, dette er jo prosjekter hvor Norge har investert mye i forskning, utvikling og innovasjon. Fordi at vi er nødt til å få ned kostnadene. Så når vi skal da lage 10-gangeren av alle de teknologiene som må til for å fjerne den store mengden CO2 som allerede er der, så må vi også fokusere på det. Så jeg vil appellere til dere, hvordan skal vi få kanalisert nok ressurser til forskning og utvikling for å nå dette? Vi begynner med Alberte, og så går vi tilbake. Takk, jeg tar meg også friheten til å svare på noen utfordringer stilt av Anne Frang i Venstre her. Jeg vil jo si at det kanskje Frang leser meg litt, men jeg kan starte med å si Norge er ikke bak når det kommer til teknologi. Det er vi ikke. Vi har vært tidlig ute med karbonfangst og lagring, Klemetsrud, altså negativt utslipp på biogenutslipp. Der ligger vi veldig godt an, og så er det regulatoriske, det er det politiske, der man har vært bakpå, og det mener jeg vi har sett gjentatte ganger. La oss da for eksempel, ja, gamle regjeringen sin klimaplan. Flott at det kom en klimaplan, men det fulgte jo ikke opp det man skisserte i klimakur om negativ utslipp. Der var det på en måte ikke en sammenheng. Så det mangler på den politiske siden, og det mener jeg veldig bestemt at det gjør. Og så selvfølgelig, når det kommer til klima, så skal man se det i ett, fordi hvis vi kun ser sånn, så er det ikke sikkert at vi når det felles målet. Det er nødt til å gå på tvers av sektorer og utslipp på det ene med det andre, men hvis negativ utslipp, karbonfangst og lagring, fortsetter å forbli ett ord i en oppramsing av klimating, så er jeg redd for at det vil høre til at ikke det får den forståelsen, investeringene og fokuset som det trenger. Det er poenget mitt når det handler om å se det mer alene. Og så skal vi ta dagen i 10-gangeren og minst det. Det er et veldig godt spørsmål. Men det blir jo mer penger da. Skattedrikke eller noe? Nei, da kødda. Eller jo, men... nei, det er som sagt om det. Det er strategier. At man trenger ikke bare at det er et underkapitel, men altså egne, tydelige strategier. Vet at i Stortinget gjerne, det er at man trenger mer penger fra det offentlige, mener også jeg at det er helt nødvendig.
Og det de to tingene jeg kom på stående fot, og så det sikkert veldig mye mer, og det derfor det så fint at vi her og kan høre på dere, så vi kan bli enda litt klokere når vi skal spille inn mot egne partier og moderpartier. Bra, takk skal du ha, Alberte. Gaute? Nei, det Simen, mener jeg. Simen. Ja, ja, ja. Så feil på lista mi. Ja, for det første så skal jeg ikke røre den der skatt I rike greia til Alberte, fordi vi har kort tid og sånn. Men jeg har lyst til å nevne noen ting. Det første, det det at når man på en måte hadde lyst til å gjøre investeringer og se hvor man skulle plassere pengene sine og så videre, for bare typ 15-20 år siden, så handlet det om en ting. Det handlet om profitt. Og ja, profitt fortsatt veldig viktig for veldig mange, men det har kommet et ord til inn I den beregningen, og det ordet bærekraft. Og det handler ikke nødvendigvis så mye om hva politikerne har gjort, men det handler om hvordan samfunnsdebatten har utviklet seg. Og der mener jeg at vi som ungdomspolitikere har et enormt ansvar og en veldig stor mulighet. Fordi alle vi som sitter her oppe, eller I hvert fall lederne av ungdomspartiene, direkte talerør inn til partiledelsen. Mm. De som sitter og faktisk styrer Norge. Mm. Og som Gaute helt riktig nevntes da, så vi veldig mye mer utålmodige enn voksen, eller vår foreldregenerasjon, for å si det på den måten. Og jeg tror, I hvert fall som ungdomspolitikere, så tror jeg det kanskje det aller viktigste vi kan gjøre, å fortsette å holde det presset høyt, og fortsette å snakke mye om det. For jeg tror at dette, jeg velger å være såpass optimistisk at jeg tror at dette faktisk kommer til å løse seg, fordi vi har ikke noe valg. Og da vi nødt til å flytte debatten til et sted hvor man snakker om hvordan og ikke når eller om. Og så har jeg lyst til å nevne en ting til, og det at ja, jeg tror staten blir nødt til å gjøre visse risikoavlastninger. Men jeg mener at det et viktig prinsipp, nettopp fordi man snakker om skattepenger, at de risikoavlastningene som gjøres på de prosjektene som kan bli, eller har mest, altså størst sannsynlighet for å bli lønnsomme. Og utover det så tror jeg ikke at vi som ungdomspolitikere har noen direkte innflytelse på hvordan politikken utvikles, annet enn at vi kan fortsette å holde presset oppe. Takk. Takk skal du ha. Ingrid, ja, du hører insentiver, men ikke reguleringer. Hva sier Unge Høyre? Ja, det mye å ta I de siste minuttene her, men poenget står seg egentlig ganske sterkt. Og det handler om, når Rødt snakker om investeringer og det offentlige, så Høyre opptatt av at det skal være et godt samarbeid mellom det statlige og det private. At det statlige også skal kunne støtte opp om private selskaper som velger å ta initiativ. Og det det som vi mener viktig, som forskjell mellom oss to. Og så må vi fortsette med den finansieringen og den støtten som vi har startet, fordi vi langt ifra mål. Men så det jo sånn at når man har en regjering som I Hurdalsplattformen har veldig utydelige mål, veldig utydelige formuleringer på hvordan de skal kutte, I hvilke industrier, I hvilke sektorer, så blir det ganske vanskelig for det private og selskapene til å tilrettelegge og jobbe opp mot politikerne og regjeringen. Så det jo det aller viktigste vi gjør nå, at man må passe på at man styrker samarbeidet mellom det offentlige og det private. Takk skal du ha. Ja, Gaute, ditt moderparti skal utvikle og ikke avvikle. Da blir det mer utslipp, og da må vi fjerne mer. Hvordan gir oss din oppskrift? For å svare på det som min kollega fra Unge Høyre sier, da, så jo klimamålene utydelige. Og det viktig å slå fast at klimamålene ligger fast 55% skal kuttes. Og ikke for å sammenligne for øvrig, men forsvaret sier ikke vi skal prøve å forsvare Norge. De sier vi skal forsvare Norge. Og vi må si vi skal klare 55%. Det ligger helt fast. Når det gjelder hvordan vi skal nå de her målene, så helt avgjørende I AFs opplevelse. Det å snu både kapital og arbeidskraft fra olje og gass inn I det grønne skiftet. Det går for tregt. Vi har alt for mye av våre ressurser plassert på en fot. En veldig tjukk og sterk fot som Roberto Carlos var god med I venstrefoten I Brasil-landslaget. Men det bare et helt lag. Du nødt til å ha flere føtter å stå på. Akkurat nå så baserer vi stadig mer av folkene våre, av pengene våre, I en næring som vi nødt til å fase oss ut fra og ikke inn I. Og da det mange eksempler. Vi kan nevne Wisting og andre ting som ikke engang lønnsom. Så vi nødt til å snu den politiske forståelsen, og det handler også om kriseforståelse. Og noen sa det her I sted veldig godt at kriseforståelsen etter. Og et siste moment jeg vil legge til om det at vi har basert oss på Parisavtalen. Det veldig bra for oss, 50 millioner tonn, kjempebra. Men realiteten jo 10 gangen, ja, det vi slipper ut. Og det må vi også snakke om når vi snakker om fangst. Så jeg tenker at vi må kutte det vi kan, og fange det vi må. Og der må vi også se på hva vi slipper ut internasjonalt. Så peng, folk, ta ansvar og still krav til bedrifter og til hele samfunnet for øvrig. Takk skal du ha. Anne, netto null ikke nok. Hva vil Venstre gjøre?
politikkens problem jo stadig at det handler om å vinne valg, og det preger også de satsningene man gjør, og det synes jeg jo også man kan være ganske etterrettelig på. Ser man på tidligere prosjekter, ser man på månelandingen for eksempel, så blir jo det malt et narrativ om at det var mislykket. Men vi vet jo at det egentlig har ledet frem til mye teknologiutvikling, kompetanseinnhenting på akkurat det feltet, og av og til får Jens Stoltenberg ufortjent mye tynt for akkurat det også. Men jeg er ikke enig med FPU-lederen når han sier at det kommer til å løse seg, fordi per dags dato så er det ikke lønnsomt å lagre karbon. Altså, det er realiteten, det er ikke et marked for det, men vi kan skape et marked for det gjennom å stille krav, gjennom å ha det som en del av offentlige anbud for eksempel. Så kan vi starte et vellykket marked som både er drevet frem til det, så den teknologiutviklingen som private bedrifter har sørget for, men også som står seg og er bærekraftig. Men da må det først og fremst bli lønnsomt, og det trenger vi krutt til for å få til. Wow. Jeg kom opp, og så sa jeg at jeg vil ta mikrofonen med en gang, for da kan jeg takke deg, Pål Frisvold. Og så vil jeg takke dere, alle ungdomspolitikerne. Og det er ikke så ofte jeg hører på ungdomspolitiske debatter, men dette var veldig imponerende. Det er utrolig imponerende hvordan dere både klarer å fokusere på store klimaspørsmål, og også i en viss grad i debatten på det konkrete spørsmålet, selv om det blir litt sånn generell klimapolitikk og generell politikk. Vi håpet med dette arrangementet å liksom sette akkurat klimagassfjerning liksom på deres netthinne som noe som er viktig og som, som vanskelig får høy oppmerksomhet i sånne svære debatter, men det er faktisk et tiltak vi trenger. Og så er det som er mest imponerende er jo hvordan dere så modig og klokt utfordrer deres moderpartier og samtidig kjemper for deres partier, og sånn sett så tror jeg alle som er over 30 år i denne salen føler seg betrygget for fremtiden. Så tusen, tusen takk.